så har jeg et problem her. Jeg har ikke sovet på lenge. Foreldrene kalte ham ikke tøffen for ingenting. Det trengs en del mer enn en smokk og litt melk for at jeg sovner. Fordi huset mitt er hjemsøkt. Dere tror meg ikke, ikke sant? Dere synes jeg er barnslig, men jeg hører jamring på nettene, og av og til snakker han med meg også. Pass deg, jeg skal ta deg! Faktisk har jeg sett ham med mine egne øyne. Det kan dere også. Hvis dere ikke er for redde til å hjelpe meg. Redd for hva? Du vet ikke hvem disse gutta er. Katt- og musedetektivene spiser frykt til frokost. Fryktflak. Dette er ganske godt.